أسعدتنا وجمعت شملنا أنت هدية من الله لنا بعد انتظارنا لك طول السنة فيك السرور والهنا حمدا لك يا ربنا عيد سعيد Let's enjoy this happy day عيد مبارك Come on let's celebrate عيد سعيد Let's enjoy this happy day عيد مبارك Come on let's celebrate Celebrate Let's celebrate Allah Allah Thank you for this day Begge disse to beretningene bekrefter for det første at menneskets status, menneskets verdi, avhenger ikke av det utvendige. Det avhenger ikke av hvordan du ser ut, hvor høy du er, hvilken hudfarge, hvilken nasjon du er fra. Nei, din verdi er lik uavhengig av disse tingene. Men som vi påpekte fra Korans perspektiv, det eneste som skiller mellom mennesker i deres verdi eller i deres status, det er deres gudsbevissthet. Let's enjoy this Det er nettopp det som er hele budskapet med Ramadan, kjære brødre og søstre. Det er det som er hele budskapet. Forandring, forandring, forandring. Resultat, resultat, resultat. Let's celebrate, celebrate Let's celebrate Allah Allah Thank you for this day Let's enjoy this happy day Wael, la meg se på deg. Går det bra? Ja, Alhamdulillah. folk drepte meg. Hvordan trives du i dag? Veldig bra. Hva synes du om i arrangementet? Veldig bra. Så bra. Hva er det som er bra? Det er å spise. Ja. Det er denne her. Hva er denne her? Funde. Ja. Det er sukkerspinn. Det er å male ansiktet. Det er å få bedriver med ballonger etter at alle har malt ansiktet. Og så er det alt sammen. Let's enjoy this happy day عيد مبارك Come on let's celebrate Celebrate Let's celebrate Allah Allah Thank you for this day يا من أتيت فزدت حبنا أسعدتنا وجمعت شملنا أنت هدية من الله لنا بعد انتظارنا لك طول السنة فيك السرور والهنا